Sagan. Og velkommen i mitt nye vloggen som heter Førjul ja. Førjulsvloggen. Ja, nå jeg skal hvertfall pakke, og så jeg tar med sikkerhetsswitchen min. Så det blir dritbra. Altså, jeg har sånn drittkul, kulare en, ja. Sånn in the Nintendo Switch case. Ja, hva jeg kan si? Jo, at jeg skal i hvert fall møte noen folka i den som jeg har filmet og takket for hele året. Og så si til dem en god jul! Så det blir dritbra. Og så, ja. Jeg skal i hvert fall ta med dine til skjorte. En Hva skal ta med din åter skjorte med, så bare komme inn på en kapsel på el og en Venomsas kapsel.venomsas2.pl. Din link kan bli under i beskrivelse. Hva jeg kan si? Jo, at jeg skal i hvert fall møte sånn drit gode folk i tre dager, eller litt mer, men denne vloggen blir kun tre dager. Så det er ja, så oss møtes etterpå. Ja, så jeg kommer tilbake. Jeg har bakka nå, så bare kommer neste dagen, så snakkes neste dag. God dag, folkens. Og se neste, eller ikke neste, men jo, neste dag. Og så jeg skal prøve å møte en kompis og YouTuber. Og så skal vi ta dine sånn, ja. Så vi snakker oss etterpå. Så jeg har i hvert fall tatt det akkurat nå, så en hånd, så kanskje han skal tjene meg, eller ikke. Jeg skal i hvert fall også, jeg skal ikke tjene akkurat nå, men jeg skal sende på, jeg skal sende på dine filmene fra Instagram. Så jeg skal bare vente og vente. Ok, folkens, jeg har sett en der, ja, det var han, ja, faen. Det var han! En godaste, faen, hvor er han nå? En godaste YouTuber! Ja, det er sikkert dere tok på Insta at det kom han en Mickey 129, ja. Og så skal jeg gjøre meg med Nekre Vestes. Fem filmer, så det blir hvertfall kjekt. Så jeg, hva skal jeg si? Jo, jeg er fare, og jeg ønsker god jul og pappa at jeg skal håndtere dine filmer sånn før eller etter nyttårsaften, så ja, men jeg har ikke plass da. Nå. Så Vi sender på plass deres, ja. Ja, nå. Så
Jeg ønsker dette til dere god jul og godt nytt år. Så, ja, en gang til god jul og godt nytt år.